Velkommen til økonominyhetene. Det blir torsdag 28. november. Mitt navn Stein Ove Haugen. Vi tar en liten titt på det som skjer på børsene og på markedet. Hovedindeksen på Oslo Børs den ned 0,44% nå til 1305,38. Og oljeprisen den tikker bitte litt oppover, opp 0,85% nå til $80.65. I går så var den akkurat på 80-dollarstreken, så den bitte litt opp. Kronen den svekker seg litt både mot dollar, euro og pundet. En dollar koster nå 10,67 kroner. Euroen koster 11,69 kroner, mens pundet koster 13,47 kroner. Og med litt svakere krone så er det også positivt for oljefondet, som ligger og stanger mot en verdi på 15.600 milliarder kroner akkurat nå. Vi kan også ta en titt på hvordan det ser ut på børsene i Europa. Her er det stort sett ned. I London er det ned 0,4%. I Frankfurt er det ned knappe 0,2%. I Paris ned 0,6%. I Milano er det ned 0,3%. I Madrid er det opp 0,3%. Og da er Stoxx 600 ned 0,65%. På børsene i New York, Futures sier at det kommer til å åpne bitte litt ned, i hvert fall i øyeblikket. Dow Jones ligger an til å åpne helt flatt, ned 0,03%. S&P 500 ligger an til å åpne ned 0,12%. Og Nasdaq ligger an til å åpne ned 0,13%. I kryptovalutamarkedet er bitcoin opp 0,4% til $37,226, mens Ethereum er opp også 0,4% til $2,023.49. Vi kan også ta med at tiårsrenten den ligger og vaker i underkant av 4,45, 4,41 akkurat nå. 4,41 akkurat nå, ja, det er bitte litt opp fra i går. Før vi går videre så vil jeg bare minne om at hvis du ikke rekker å se denne sendingen, kan du også høre den ved å søke opp økonominyhetene på Spotify, på Apple, og selvfølgelig finner du den også på finansavisen.no/podcast. Vi tar også med oss noen nyheter. Norges Bank meldte tirsdag morgen at hovedstyrets enstemmige tilrådning er å åpne for at Statens pensjonsfond utland kan få investere i aksjer som ikke er børsnoterte. Nikolai Tangen peker på dårlige tider innen private equity og tror derfor det er et godt tidspunkt for oljefondet å kjøpe seg inn. På samme måte som da vi økte aksjeandelen under finanskrisen, sier han. Northern Drilling skjøt opp 80% på mandag og fortsetter opp 90% på høy omsetning også i dag. Den siste måneden har aksjen dermed steget over 900%, men tapene så langt i år er langt fra hentet inn. Siden nyttår er aksjen fortsatt ned over 80%, da Fredriksen kontrollerte riksselskapet har en voldgiftssak gående, og dommen i Avilco Drilling-saken har gitt en sterk smittevekt over til Northern Drilling, og investorene håper kanskje da på noe tilsvarende i Northern Drilling som i Avilco. Maersk har solgt seg helt ut av Høg Autoliners. Den danske rederigiganten var før salget den nest største aksjonæren i bilfraktrederiet, med en eierandel på 10,5%. Aksjen faller 1,4% til 91 kroner og 15 øre, fortsatt over salgskursen til Maersk i natt eller i går kveld. Kvartalsesongen går for alvor mot slutten, men noen selskaper gjenstår fremdeles, blant annet Jon Fredriksens Avance Gass. Gassrederiet klarte ikke helt å leve opp til forventningene i tredje kvartal. I et brennhett VLGC-marked leverer rederiet svakere tall sammenlignet med andre kvartal, og det sender aksjen ned 11% til 155 kroner og 20 øre, etter en himmelferd da på 175% så langt i år. Et annet gassrederi som har levert tall for tredje kvartal er Coolco. Rederiet betaler utbytte for fjerde kvartal på rad, men inntektene falt, og aksjen blir straffet og er ned 11% til 131 kroner på Oslo Børs akkurat nå. Seadrill hadde 1 milliard i nettoresultat i tredje kvartal. Selskapet oppjusterer prognosene for året og vil doble tilbakekjøpet av aksjer. Fearnley Securities har latt seg imponere og løfter kursmålet fra 50 til $60. Aksjen stiger da også 4,9% til 479 kroner. Etter en kort pause er vi tilbake med en bonusepisode fra årets Investordagen. Hei Sveits, se på det her. Hvordan du tjener penger, det er egentlig mitt hode, er å unngå de dårlige selskapene. Skadefri, det er jo den eneste ekte glede, eller hva man sier. Og da mener jeg at den er for høyt til å være bærekraftig, og at arbeidstakerne får et lønnsvekst som blir for høy. Og det ser vi nå over hele fjøla. Men det er klart, det er tøft psykisk, altså. Ja. Du har bare lyst til å bli i senga og
vente på neste gang det blir mørkt. At Finansavisen skal ha en finanspodd, det var det kanskje på tide. Det var litt sånn der, hva man sier, har du laget bok av Ringnes her også, da? Ikke sant. Hvordan stemningen er her i Schweiz? Den er, jeg føler den er veldig god. Det er jo mange årsaker til. Kanskje den viktigste er jo at vi nå vel har hatt 7 uker med 25 grader her i Luzern og strålende sol. Og for min egen del, så hvis den fjerner den formuesskatten, så flytter ikke jeg tilbake. Årsaken til at vi flyttet var at altså, skatten, det var jo for så vidt ødeleggende for meg direkte. Jeg føler ikke at vi går glipp av noen ting, men familien, altså jeg har en gammel mor som ikke får den oppfølgingen hun har fortjent. Når Støre under valgkampen fortsatte å si at i Norge så har vi kanskje det beste lokal demokrati i verden. Hvem er han prøver å kaste blår i øynene på? Vi vet jo det er velgerne, men hvordan er det mulig å tro på en sånn mann? Ja. Etter mange år i Norge hvor forskjellene har økt, så er det helt nødvendig å få til mer rettferdig fordeling. Ikke bare for å utjevne forskjeller, men fordi rettferdig fordeling er en kjerne i å få til verdiskapningen i vårt samfunn. Økte forskjeller er gift for omstilling og for utvikling. I mange tilfeller så har mange fått betydelig mer de siste årene, og de bør bidra mer i tråd med spleiselaget. Det er så lett å bo her, og vi trenger ikke å forholde oss til politikerne, sånn som vi må hjemme, som er liksom inne i stua di hver eneste dag på TV. Politikken har en mye mer anonym posisjon i Schweiz. Så du kan liksom holde på med det som du trives med selv, og du blir ikke hverken pålagt eller prøvd å påvirke på noen spesiell måte. Ja, altså, jeg ble jo spurt her, hva var de største fordelene ved å bo i Andermatt her for litt siden, og da tenkte jeg ikke på skatt engang. Jeg kom til å si at det er å sykle, og det er å gå på ski, og det er å gå turer. Men hvem var med skatten? Så det er klart, det var derfor vi flyttet. I alle fall jeg flyttet jo kun på grunn av den formuesskatten. Men jeg tenker ikke noe på det egentlig lenger. Jeg tror jeg bruker mye mindre penger enn jeg gjorde i Norge. Så jeg tror ikke jeg bruker de pengene jeg sparer i skatt i det hele tatt. Jeg lever ikke så veldig annerledes enn jeg gjorde i Norge. Om noe så tror jeg faktisk jeg lever billigere. Men det er mitt inntrykk også, at de fleste av oss er veldig, har beina veldig godt ned på jorda. Altså er det jo sånn at årsaken til at vi flyttet var at altså, skatten, det var jo for så vidt ødeleggende for meg direkte, men indirekte så var det jo ødeleggende for bedriftene. Så fordelen med å bo her nede er at jeg slipper å ta ut de pengene. Men det at jeg slipper å ta ut pengene, det er jo da ikke tilgjengelig for meg. Så i stedet for at jeg bruker mer, det gjør jeg ikke, så slipper altså bedriften å betale min skatt. Det klarer jeg nå selv. Og det er faktisk en veldig god følelse å ikke være en belastning for virksomhetene. Og Schweiz, det drives jo helt fantastisk etter mine vurderinger. At ikke den norske politikere og norske regjering, stat og storting kan kikke til Schweiz og se hvordan landet her er organisert. Det er jo så imponerende. Ja, for min del så vil jeg vil ikke flytte hjem. Jeg føler ikke at vi går glipp av noen ting, men familien, altså jeg har en gammel mor som ikke får den oppfølgingen hun har fortjent. Og så er det jo hyggelig å være i Norge om sommeren, og jeg kunne godt gjerne vært der mer enn de 50 dagene som jeg tar sjansen på, for vi må jo ha 10 dager backup, så uten noen andre forsakelser føler jeg ikke at det er i det hele tatt for min del. Altså, jeg forventer jo at vi blir ettergått, men jeg har ikke hørt noen ting så langt.
Men man må jo føre dagbok. Altså, det rådet har vi alle fått. Du må vite, du må kunne dokumentere hvor du har vært når. Vi har norsk TV her, så jeg fulgte litt med på valgkampen. Og noe av det som gjør meg skeptisk i forhold til at vi vil se så store endringer i Norge, det er når Støre under valgkampen får seg til å si at i Norge så har vi kanskje det beste lokal demokrati i verden. Altså, for det første så har han jo ikke peiling på det, men for det andre å stå i en valgkamp og være så selvfornøyd når, altså, det er morsomt. Vi som er ett område i Norge hvor det ikke er krise, vi har helsekrise, vi har utdanningskrise, vi har forsvarskrise fordi vi bruker minst i hele NATO, vi har regionskrise, vi har til og med nå energi- og samekrise. Altså, landet er det land i verden kanskje nå, som bruker, i hvert fall i den vestlige verden, som bruker mest penger per innbygger fra det offentlige, og så er det kriser overalt. Og hvorfor skal vi leve med en tvangstrøye når vi ikke trenger det? Her og nå så vil jeg si at hvis jeg skal flytte fra Sveits, selv om de fjerner formuesskatten i Norge, så er Sverige mye mer attraktivt. Altså, vi har jo hatt en synkende konkurransekraft i Norge nå i 15 år på rad, og så har vi da en næringsminister og en statsminister som sier at nei, alt går veldig bra. Det er jo en tragedie for landet. Men vi bor i Sveits, så vi sier at vi har det bra. Ja, vi har det. Og for denne regjeringen er det heller ikke aktuelt å øke skattene for vanlige folk. Vi står ved vårt løfte om at folk med middels og lavere inntekter skal få lavere skatt. I stedet så velger vi altså å sikre at de ekstra utgiftene betales på en måte som er i tråd med viktige erfaringer av utviklingen av det moderne Norge. Utgangspunktet er at for å få dette til, så må de som har mest bidra mer. Og nå er det sånn med elbil at da på en måte får du bensinstasjonen hjemme. Nå merker jeg at du begynner å bli bærekraft. Det at folk kjører rundt biler til 1 million, det var forbeholdt veldig få før. Og nå kjører jo alle rundt i en bil til nærmere 1 million. Som jeg sier, jeg har den drømmen, men jeg har aldri hatt en G63 på den turen. Siste pris. Du har gitt den prisen, men hva er den siste prisen? Siste prisen, ja. Vi vet første pris, middels pris, ikke interessant. Siste pris, det er det vi vet. Og fra de glade herrer nede i Schweiz så skal jeg introdusere finalegjesten her i dag. Hun er ikke bare en av landets ledende eksperter på skatt, hun er også partner i et av landets ledende advokatfirma, og hun har jo da hjulpet både folk i Schweiz og folk her i Norge i en årrekke med, jeg vil tro, ganske kompliserte, jeg holdt på å si mer og mindre kompliserte, men de pleier vel stort sett å være ganske kompliserte skattespørsmål. Bettina Bonon, partner i Wiersholm, velkommen opp på scenen. Den er hvor du vil. Vi har hele scenen for oss selv, Vina. Flott. Du har ikke åpnet Wiersholm-filial i Sveits ennå, da? Nei. Har du tenkt det? Nei, jeg har, i 2015 så hadde vi permisjon, jeg og min mann, og da var vi i Verbier en vintersesong. Det var veldig fint. Det ga deg mer smak. Ikke for å jobbe der, men for å stå på ski, ja. Det gjelder å nyte naturen også. Du, er dette gjenkjennelige toner fra de klientene du har og de folkene du møter i, fra norsk næringsliv, investorer og andre som sitter og diskuterer skatt og eventuelt flytting? Ja, jeg vil si at det er kanskje tre grupper. Det er, den ene er sånn som disse, som er euforiske og sier bare dette passer dem helt perfekt. Og så har jeg en del grupper som har flyttet og som jeg ikke vil bli veldig overrasket om kommer tilbake igjen. Og så har jeg også noen typer hvor det er på en måte veldig splid i ekteskapet. At kanskje mannen trives veldig godt, mens kona synes at dette blir veldig mye man må forsake. Så da får man jo se hvordan dragkampen
vil gjøre, om de blir verre enn eller ei. Og hvem som vinner, ja, for det var, jeg, så vidt jeg husker, så var det vel Øystein Streisbetalen som sa, jeg skal si det litt pedere da, men hva skal man gjøre når man står opp der nede om morgenen? Ja, han sa vel noe å sitte på et jorde. Ja. Ja da, men nei, det jo det en beslutning for hele familien, på en måte, hvis man skal gjøre det, så... Det jo bånd som skal brytes hvis man flytter litt. Og så ser man jo, det jo en del som flytter, og så drar de med seg venner, og det blir jo sånn smitteeffekt, så får man en eget miljø der nede. Ja. Da blir det jo verre å få dem tilbake. Jeg håper jo at neste bølge blir å flytte folk hjem igjen. Men, ja. Ja, så du kan jo åpne Virsom-kontoret der nede for å hjelpe folk med å flytte til Norge, da. Ja, men ja. Jeg tror det litt frem. Ja, nå snakker vi langsiktig strategi og plan. Jeg nevnte det jo i introen, vi har jo fått et par tre navn til på flyttelisten så sent som nå i oktober. Måseide var jo en, Sjur Torsheim i sektor, og også Fitjars største skattyter, kunne jeg lese i en lokalavis her, Svein Sandvik annonserer flytting. Du som ser mye hva som skjer på kammers og hva som foregår av tankeprosesser, det mange som er i planleggingsfasen, eller er det verst over nå? Jeg tror nok mange sitter og venter på å se hva som skjer i 2025. Stortingsvalget, altså. Ja, og ser om. Ja. Som på en måte ikke vil ta det valget hvis det kan bli endringer typisk i formuesskatten. Så men betyr det at de har vært hos deg og andre og lagt planen klar? Og så sitter og snakker om det, og så sitter og liksom får gå gjennom alt, alle konsekvenser det har for familien og sånn, og som i tenkeboks. Så det jo en del som fortsatt flytter ut. Hvor fort kan du flytte da? En ting jo den diskusjonen og beslutningsprosessen hjemme rundt kjøkkenbordet, men hvis man drar ned til deg og noen drevne regnskapsførere, og hvor fort kan det gå? Nei, det kan gå veldig fort, men det, du sier at du skal flytte til Schweiz, da, så må du må jo finne et sted, hvilken kanton skal du være i, du må ha et sted å bo, du må jo ha ordnet papirer der. Så det det som tar mest tid, det ikke fra den norske siden, men så det jo sånn, i forhold til hva man skal gjøre med sin egen bolig, det må man jo også håndtere. Hvor proft har dette blitt da? Det sånn at dere og andre advokatfirmaer og revisorer sitter med sånne plansjer med alle, oversikt av alle kantonene, og ja, hvis du flytter hit, så det sånn, og hvis du flytter dit, det sånn, og her det mest leiligheter, her det mest villa med basseng, og her det... Ja, det i hvert fall blitt en stor næring. Altså, jeg blir kontaktet veldig mye av ulike sånne meglere nede i Schweiz, som vil si fra, vi har fine ting vi tilbyr, så det klart at dette har blitt merket i Schweiz, at det kommer mange nordmenn. Så du blir litt sånn eiendomsmegleren som ser flyttevask og ja. Mm. Alt med på kjøpet. Ja, det ikke, ja, ikke jeg, men man får andre som ønsker at vi skal formidle det til våre klienter. Ja, for dette har jo vært en industri globalt lenge, det å shoppe rammevilkår og flytte folk rundt. Men er det også, nå... Og også andre land vil gjerne ha sin kake, og skal vi se hit og prøve å... Og ja, så dere har ambassader som banker på døren. Ja, ja, som de vil komme til oss og snakke og få at vi skal på en måte være talsmann for deres land. Ja, det utrolig var... Jeg synes jo det veldig deprimerende å flytte folk ut. Ja, ja. Men hva er det med Schweiz? Hvorfor er det så mange som flytter akkurat dit og ikke til Sverige, USA, andre steder? En hovedgrunn er jo at de fleste som har flyttet ut har jo gjort det på grunn av formuesskatt. Og da må du flytte for å slippe formuesskatt, si at du skal ønske å slippe den allerede for i år, da, 2023. Så må du flytte til et sted som regel har formuesskatt selv, sånn at for vi har skatteavtalene sier at liksom hvis de ikke har formuesskatt, så synes man ikke det dobbeltbeskatning, så da fortsetter man å ha norsk formuesskatt i de tre årene etter at man har flyttet ut. Så det har vært en grunn. En annen grunn er at de har ganske lav skatt på utbytte. Også at en tredje grunn er at de har et så stabilt regime, så man vet hva man får. Hvis flytter man en del andre steder, så kan man plutselig være redd for at oi, nå får de litt panikk, og så introduserer de. Så de tre tingene vil jeg si er hovedgrunnen. Og Schweiz i seg selv da. Jeg vet jo, Morten Astrup, han kan dra veldig kjapt både til London og til Middelhavet og til Norge. Og du er jo midt i Europa. Absolutt. Men jeg tror akkurat på langrenn så er det fortsatt folk som har Nordmarka-syndrom og savner løypenettet i Nordmarka. Du nevnte stortingsvalget. Vi har jo akkurat fått et nytt statsbudsjett. Da jeg inviterte deg til dette her, så sa jeg at vi må nesten få med oss hva som kommer i statsbudsjettet, så det greit å ha at investordagen etterpå. Men kom det egentlig noen ting, noen signaler, noen
endringer som helst som kan få folk til å revurdere enten om de skal flytte eller flytte hjem? Eller? Nei, det har vel mer det at man, hvis man ser at regjeringen har skjønt at liksom de har tatt strikken veldig langt, sånn at man tror ikke det kommer ikke noen veldig skjerpelser nå. Og man, de har jo sagt at med Torvik-utvalget og sånn, legger de til en skuff i denne perioden og sånne ting. Så jeg tror de fleste sitter nå og tenker at ok, det er omtrent sånn som det er nå, frem til 2025, og så blir det spennende å se om 2025 blir den samme vinden som var i, lokal, i kommunevalget nå, da. For da tror jeg nok en del har forhåpninger om, om at eierbeskatningen skal reverseres, for den ble jo veldig økt fra 21 til 22. Så der er det nok mange forventninger ute og går. Ja, hvis vi nå later som du er vår egen Tone Sofie Aglen, politisk kommentator i NRK, da. Ja. Hva vil du på en måte si er realistisk å håpe på da, som en norsk investor kan gjøre da, når det kommer da, til skatt? Nei, jeg vil tro at hvis det blir et borgerlig flertall, så tror jeg at for første gang så er det grobunn for å gjøre noe radikalt med formuesskatten. For tidligere så har man jo sett at Høyre nærmest ble stående alene med det, mens nå tror jeg både FRP og Venstre og også KrF, at det å få til lettelser, da, særlig på arbeidende kapital, det tror jeg det en god sjanse for. Så den tilspissningen og den betente tonen alt har fått har ført til at det har vært noen bevegelser? Ja, man ser, man ser at det er blitt et problem. Da. Det at det er så mange som har flyttet, det har man jo tatt inn over seg. Rent sånn talmessig for folk, da, er det så enkelt som at det bare er endringen i formuesskatten og utbytteskatten som til sammen gjør dette her, eller er det at noen har begynt å gå tomme for innskutt egenkapital fra den gamle utbytteskattefrie perioden på 2000-tallet? Ja, og det er jo da derfor utbytteskatt blir sentralt, ikke sant? For lenge du hadde mye innbetalt kapital, så trengte du ikke å ta hensyn til den, men når den da er brukt opp, og utbytteskatten ble så økt, altså det fra 31 til 37,8 på 12 måneder. Det er en veldig økning, i tillegg til at man da må ha økningen i formuesskatt. Så det er klart at det er de to endringene som har vært helt avgjørende for utflyttingen. Så tror jeg nok også det der varslet om at det kanskje kom til å bli enda strengere exit-skatteregler, gjorde at noen bare følte, nei, vi må ut, for ellers så kan det bli et fengsel. Sånn at jeg tror at hvis man hadde bare sagt at det blir ingen endringer i exit-skatt, så tror jeg man hadde roet seg litt, for jeg har flere som liksom bare, de er så redde for at bommen skal gå ned, ikke sant? Selv om jeg tror at den, ja, der har det jo virket, den har jo vært snakket om lenge, men jeg tror nok at den sitter litt langt inne og endre da. Men gjør det at det er mange som sitter med planverket og alt på en måte papirarbeidet klart, det er bare å signere? Og på en måte sette seg på flyet? For å si det sånn, det er ikke sånn at hvis den kommer over natten, så kan du ikke ha flyttet med tilbakevirkende virkning, ikke sant? Så det er den... Så det er kanskje derfor mange har flyttet, da? Ja, så det er mer det at det var en stund. Og en endring som kom i fjor var jo den femårsregelen, og den blir ikke reversert igjen på exit-skatt. Det vil jeg ikke tro at, selv om de borgerlige kommer, så er det liksom ikke, ser man ikke noen grunn til å gjeninnføre den. Og denne såkalte monsterskatten som jo vi fortsatt går og venter på skal komme, og det skal utredes litt mer, tror jeg, hvordan den skal innrettes. Er det en faktor, eller blir det mest noe som kan virke på overflaten som en faktor? Ja, det er mer som et sånt støttemoment. Oi, det er også at man kan foreslå så, altså de var jo helt drakoniske, de reglene. Så det er jo veldig bra at de har skjønt at det var så, gikk så langt over grensen, at man virkelig, det ser jo ut som man da tar inn over seg alle høringsuttalelsene, for det, først skulle den jo kommet med en gang i fjor, og så skulle den jo komme i løpet av 2023, og nå er det jo først neste år med virkning fra 2025, så det er jo åpenbart at man har tatt noen signaler der, for det går jo ikke an å beskatte liksom 104% hvert år. Som det var forslag om når det gjaldt helikopter. Og da blir det ikke så mye igjen til slutt. Nei. Kjartan også nevnte jo dagboken sin. Ja. La oss snakke litt om dette etterspillet. Da. En ting er jo at det er strenge regler for mange dager, men får du og mange andre i din bransje mye å gjøre nå hvis myndighetene kommer inn og begynner å
kontrollere. Har dere sett noen tegn til hvordan de har tenkt å følge opp disse som har flyttet? Ja, det selvfølgelig et veldig fokusområde. På samme måte som også monsterskatt og privat konsum og det har de sagt selv. Så det der må man liksom litt høre på Ibsen. Altså, det du gjør, gjør det helt, ikke stykkevis studert. Altså, det der, du må bare legge til grunn at de kommer til å finne ut om du har vært her eller ikke har vært her. Og jeg hadde en litt overraskende situasjon hvor det var en som har vært for mye i Norge, eller hadde flyttet ut på en stund siden. Og i stedet for å få et sånt liksom, brev sånn som Caru, som han fikk jo mange sjanser om liksom, si meg, har ikke du flyttet hjem? Så hadde jeg en klient nå som bare plutselig så var de på døren med politiet Rassia og fått tingretten til å godkjenne at man kunne komme og speilkopiere også i privat hjem. Og det da har de liksom sittet og forberedt en stund og sett på bankkort og sett på alt mulig. Så jeg bare sier det, livet for kort til å ville eksponere seg for sånne ting. Så hvis du først skal flytte, så må man bare gjøre det. For de føler ekstra godt med. Ja, det er klart det. Ja. Og også transaksjoner mellom familiemedlemmer, om at hvis du gir den sånn, så får du tilbake den ikke etterpå, og sånn, ikke sant? Det kommer til å være fokus. Ja, på penger, eller tenker du på hus og eiendom? Eller aksjer, eller whatever, ikke sant? Det er jo klart at dette blir et fokusområde, og da blir det jo... Hvis du først får noen på døra, så må man bare ta kontakt med noen advokater, altså, for da det går ikke over på 1, 2, 3. Du svarer ikke på de brevene selv, nei. Nei. Jeg tror vel det grunnen til at det gikk galt med Caru, var at han fikk jo helt gale råd. Det høres jo ikke ut som du ble arbeidsledig med det første, da. Nei. Men du er jo kjent for å, du er ikke vond å be for å gå i krigen for klientene dine, gjerne mot staten hvis det trengs. Nei, Tror du at du kommer til å få mange sånne saker? Altså at en ting er at det telles og følges med, men at myndighetene vil prøve seg rettslig mot folk her for å teste hvor grensene går? Jeg håper i hvert fall ikke jeg får det med mange av de som jeg har gitt råd. Ikke sant? For det er jo min oppgave, er jo å gi råd så de slipper å komme i de type problemer. Så at det er jo mer de som har gjort ting uten å ha fått et prudent råd, som da trenger et forsvar. Du har gjerne redningskvinner som andre har gitt, bistått med flyttingen. Ja. Sånn at mitt mål er jo å unngå at man kommer i en sånn vanskelig situasjon. Da. Men en ting er jo hvor mange dager man er i Norge, men er det andre ting som det kan bli stridigheter i rettsvesenet om med myndighetene her? Ja, det tror jeg skal overlate det til skattemyndighetene selv å finne ut av. De som dekker rettssaker hos oss i Finansavisen får sikkert nok å gjøre, har jeg en mistanke om, vi får se. Du, Bettina Vanon, tusen takk for at du kom til oss. Bare hyggelig. Hyggelig å bli spurt. Ja, da er vi tilbake, og i Finansavisen i morgen kan du lese Trygve Egners leder om Thorolf Trøims gavmildhet. Du kan også lese om LO, NHO og den svake kronen og lønnsoppgjøret som kommer til våren. Om salget som løsnet da gründeren gikk på en smell, og om himmel og helvete i retail. Det var økonominyhetene her på Finansavisen tirsdag 28. november. Vi er tilbake igjen her med Børsmorgen i morgen klokken 8.55. Da har vi med oss Øystein Kalleklev, sjefen i Avanse Gass og Flex LNG. I økonominyhetene klokken 14.30 har vi med oss daglig leder i Norsk Kjernekraft, Jonny Hesthammer. Husk også at vi får de siste nyhetene minutt for minutt på finansavisen.no. Mitt navn er Stein Ove Haugen. Tusen takk for at du så på og hørte på, og håper du er med oss igjen i morgen også.